Heimlaga sukkerbrød kan etter min mening ikke sammenlignes med det kjøpte sukkerbrødet når du skal lage bløtkake. Og nå skal jeg gi deg en veldig enkel og veldig god oppskrift på sukkerbrød som har en tendens til å bestandig bli vellykka. I det sukkerbrødet så bruker jeg sukker, egg, mel og bakepulver. Rundform på 24 cm. Nå har jeg lagt bakepapir i bunn, og så har jeg smørt den langs siden med olje. Og så bare tar jeg 1-2 teskjeer med semulegryn og fordeler det langs kanten. Det er for å forhindre at kaka setter seg fast. Da er vi klar til å lage eggedosisen. Og da bruker jeg egg og sukker. Sånn skal det piskes til at det blir luftig og lett. Og det tar faktisk ca. 4 minutter. Og når den er ferdig, så skal den rett og slett se sånn ut. Ser du, nå er det pisket masse luft i den. Nå skal vi ha i melet og bakepulveret. Og så sikter jeg det inn over eggedosisen. Så at jeg er sikker på at jeg ikke får noen melklumper oppi her nå. Og så skal jeg røre her, og det er viktig nå at jeg rører med store bevegelser, sånn at jeg ikke rører ut den lufta som jeg har pisket i. Så heller jeg her bare over i den smurte rundformen. Så setter jeg her på nederste rille i stekeovnen. Den har jeg forvarmet til 200 grader. Men nå når jeg setter kaka innå, så skruer jeg samtidig ned varmen til 170 grader. Nå har sukkerbrød stått i stekeovnen i 32-33 minutter, og vi skal sjekke om det er ferdig. Da bruker jeg rett og slett en grillpinne i tre. Stikker jeg den midt nede her nå. Det er litt røre som sitter igjen på pinnen her nå, og det betyr at kaka ikke er riktig helt ferdigstekt ennå. Så det betyr at jeg skal lette den få steke i en 3-4 minutter til før jeg sjekker den. For pinnen skal være helt tørr når kaka er ferdig. Da sjekker vi om kaka begynner å bli ferdig. Nå er pinnen tørr, og sukkerbrød er ferdig. Da bare velger jeg sukkerbrød over oppå bakerist som jeg har dekt med bakepapir. Og der skal den få stå til at den har blitt kald. Da har sukkerbrødet blitt kaldt, og jeg skal ta så dele opp det og pynte det. Her er sukkerbrødet er så høyt, sånn at det kan med fordel deles i tre. Og så dynker jeg de tre delene. Nå dynker jeg bare med melk, men her kan du bruke juice, for eksempel appelsinjuice er godt. Kaka skal jeg pynte enkel med krem og vaniljekrem som jeg blander sammen. Bær. Jeg må piske krem først. Kremen som jeg skal ha inne i kaka, den pisker jeg ganske lett. Så tar jeg halvparten av det her og blander med den vaniljekremen. Da tar jeg ca. Halvparten av den vaniljekremen her og fordeler på bunn. Jeg fyller den med massevis av bringebær her nå. Og så fordeler jeg jordbær opp på toppen her nå. Da er kaka klar til servering. Jeg gleder meg i alle fall veldig til å smake på det.